heter Wenche Johansen og er fra Lakselv. Nærmere bestemt Østerbotn, som var mitt barndomshjem. Jeg har litt lyst til å fortelle om hvordan det var å vokse opp i Østerbotn. Det ligger ved fjorden, på østsida av Porsangerfjorden. Jeg hadde de første årene mine der. Jeg og min eldste søster bodde sammen med våre besteforeldre, og mor, en tante og en onkel i et koselig toetasjes hus. Der hadde bodd 10 unger med sine foreldre, altså mine besteforeldre. Halvparten flyttet etter hvert til sør og stiftet familier der, og halvparten ble igjen i Lakselv. De som bodde i sør var ofte på ferie i Østerbotn, og det var artig å møte kusiner og fettere, og vi hadde det artig og fortalte spøkelseshistorier og mye latter. Bestefaren var fisker da han møtte bestemor, og antagelig var det i Kolvik, og bestemor bodde der. I 1927 så oppdaget hun at hun skulle ha barn. Og da gikk hun over fjorden på isen på vinteren fra Kolvik til Østerbotn og banket på hos bestefar. Jeg skal gifte meg. Og der ble hun. Til sammen kom det altså 10 unger. Hun snakket samisk den gang. Hun har jo sine aner fra Helgelandskysten og etter hvert Finnmark da. Bestefar sin ett kom fra Tornedalen i Kalix i 1831. Han snakket jo kvensk, og det lærte jo også min bestemor seg da, for hun snakket samisk. Vi spurte om vi fikk lov til å lære kvensk, for vi hørte jo dem snakke bare kvensk. Men det ville de ikke at vi skulle, antagelig fordi at de hadde problemer på skolen med norsk. Så vi fikk bare lære noen regler og noen ord, leipe, mait og hevonen og så videre. Og det var jo ikke mulig for oss å snakke finsk, selv om vi kanskje forstod en del. Og i ettertid har jeg gått på finskkurs eller kvenskkurs, men har aldri begynt å bruke språket. Og heller ikke samisk. Selv om vi bor veldig nært samiske språkområder, så har det aldri vært en prioritet. Jeg kan jo tenke meg hvordan det var å oppdra og mette 10 barn. De hadde et gårdsbruk med store jorder, og der dyrket de blant annet poteter, gulrøtter. De hadde også en hest som pløyde jordene. Og bestefar han slo alle jordene med ljå for hånd. Og han brukte dagesvis, kanskje ukesvis, å slå alt gresset. Som vi ungene også var med på å herse. Og leke og tulle med. Vi lagde hull i hersene og krøyp gjennom dem, og vi trillet høyvogner til låven og hoppet i høyet, og det var jo bare lek og moro for oss. Vi var jo ikke store da. Ja, vi lærte jo tidlig å plukke poteter. Vi på en måte måtte jo det da, hjelpe til, men for vi fikk jo litt frihet da, så det ble jo også en lek. Det ble mye springing på jordene, ja. Det var veldig fint å kunne ha den muligheten å bo på et småbruk. Så det var mye fisk i fjorden den gangen, og der hentet de ofte middagen. Det var liksom bare å ro noen meter ut, så ble det napp. Enten torsk, flyndre. Flyndre var jo min favoritt. Steinbit. Og det var i hvert fall fisk nok. Jeg husker ikke alle sortene, men det var rikt med fisk. Og en gang så skulle bestemor og vi 2 søstrene da, og venninna til bestemor ut og fiske.
Og så fikk bestemor fiskekroken gjennom fingeren. Den sto tvers igjennom her. Og da måtte jo venninna ty til å ro båten til land. Det gjorde sikkert veldig vondt. Så når de kom til huset da, så brukte de en klippetang og klippte av kroken så de fikk dra den ut. Men vi hadde jo ikke telefon å ringe til legen eller bil å kjøre til legen, så de ordnet det selv med, ja, gjorde det selv. Naboen, han hadde telefon, det var ca. 500 meter å gå dit da. Så han lånte jo den velvillig bort, men... Og det hendte vi var der og ringte, hvis det var noe viktig. Vi hadde feriegjester en sommer, og jeg sprang jo frem og tilbake, som unger gjør. Jeg fant en sånn glasskule som de bruker i fiskegarnene. Og den jeg ramlet, og glasskula knustes, så jeg fikk jo et stort kutt i handa. Og springe opp bakken til bestemor. Ja, du må gå og tisse på såret. Det å desinfiseres, og da blir det bra. Og det gjorde jeg, og det svei som bare det, men det ble jo bra. Så vi brukte ikke leger for hver småting da. De ordnet det selv. De hadde mange triks. Jeg fikk nå ikke noe infeksjon, bare arret igjen. Og vi hadde utedo. Og det er en egen historie med fluer og edderkopper som vi har fått studere ganske mye som små. Vi hadde innlagt vann, og så sto det alltid en stor kjele på vedovnen med varmt vann da. Og vi visste jo ikke om noe annet. Vi fikk bade, i hvert fall en gang i året, kanskje 2 ganger. Vi fikk også brus 2 ganger i året, det var bursdag og jul. Og det var liksom rød brus de selte den gangen. Og barnetimepose hver lørdag. Så vi hadde det kjempefint. Vi hadde ikke TV, vi måtte finne på, eller vi fant på mye artig. Bestemor var jo dagmamma for oss 2 jentene mens mamma var på jobb. Og en gang så var jeg og søstera mi og lekte i fjæra. Og der var det et område med synkeleire som vi egentlig ikke var klar over. Og vi ut i fjæra, og der ble vi sittende fast. Og ropte om hjelp. Jeg var jo ikke store jenta, og søstera mi 2 år eldre enn meg. Og bestemor hørte det. Hun kom springende ned bakken til sjøen, og hun fant en planke eller en grein, et eller annet som hun la seg på magen og fikk dratt oss opp. Støvelen min ble igjen. Men det var ganske skremmende. Det var veldig skremmende å bli sittende fast i synkeleire. Så jeg tør ikke å tenke tanken hvis ikke bestemor hadde kommet. Ja, vi hadde jo et fjøs med kyr. Vi hadde sauefjøs. Og jeg husker også at vi hadde griser. Og vi fikk jo delta i både å melke litt. De ville jo helst ikke vi skulle sitte under kua da, med tanke på at det kunne være fare. Men vi fikk nå prøve det, og vi fulgte nå både kyrene og sauene på beite. Vi var jo med da. De levde jo av dyrehold og fiske. Men det var alltid trist når dyrene ble borte. Vi fikk jo ha våre egne lam, som vi fikk gi navn. Men de ble jo borte dem også etter hvert. Det hendte jeg fikk se gjennom vinduet, men de ville ikke vi skulle se hva de gjorde. Det var slakting, og det var trist. Og den dag i dag er det trist når jeg tenker på alle dyrene som går med i mat. Sånn er det bare. Min første 17. mai-feiring i Lakselv. Da var jeg veldig liten. Jeg var kledd i bunad og hatt og flagg. Og vi gikk fra Østerbotn til Lakselv, det var 6 kilometer, for å gå i tog.
og hvis jeg ikke husker feil, så gikk vi også tilbake. Og sånn var det den gang. Og nærmeste butikk, det var jo i Brennelv. Det var jo kanskje 4 kilometer å gå. Så det ble noen turer dit og til fots med trillebår. Og det er veldig spesielt å tenke på hvor stor forandring som har skjedd på de årene siden jeg var liten. Den gang så bytta de jo også kjøtt og fisk mot andre varer og delte på godene. Det var ikke så mye penger å rutte med. Ja, nå har jeg jo egentlig beskrevet litt av en veldig lykkelig barndom, som er uendelig mye lykke og detaljer. Og jeg husker nå bare solskinnsdagene og alle de menneskene som brydde seg, og latter, mye folk innom, og ja, faktisk så kjørte det tatere forbi av og til, og da ble vi losja inn, gå inn. Så sånn er det ikke lenger i dag.